Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Denne gangen handler det om litt av hvert. Lyden som vanlig ikke så god, men jeg håper du kan få med deg det viktigste innholdet. Dette andre del av arrangementet Lillesand. Vi har åpnet for spørsmål fra publikum, og det stort sett jeg som svarer. Selv om temaet egentlig var ensomhet, tog spørsmålene oss i mange andre retninger. Blant annet var det en dame som snakket om søvnproblemer. Hun opplevde en form for galopperende tanker som gjorde det vanskelig å falle i søvn. Jeg overhodet ingen ekspert på søvn, men jeg forholder meg til dette på ukentlig basis. Søvn blant de viktigste faktorene for psykisk helse, og dårlig søvn forsterker alle andre symptomer vi måtte ha. Derfor søvn blant de viktigste prioriteringene i møte med nye pasienter. Allerede i de første møtene må vi snakke om søvn og eventuelle tiltak som kan forbedre søvnkvaliteten og eventuelt mengden søvn. Søvn noe vi trenger for å fungere. Mange mener at drømmen fungerer som en bearbeidelse av inntrykk og vedlikehold av vårt mentale maskineri. Deretter kommer vi inn i dyp drømmeløs søvn, hvor bevisstheten ikke lenger full av tanker og følelser som ansporer oss til bekymring eller uro. Derfor det i den dype søvnen vi finner den viktigste formen for hvile. Når vi ikke klarer å falle i søvn, blir hele vårt psykologiske liv overbelastet. Derfor benytter jeg anledningen til å innlede dagens episode med de vanligste rådene for bedre søvnhygiene. Utover søvn kom vi inn på mange andre temaer som ble en del av samtalen i Lillesand. Det nok en gang Humanitisk Forbund og Kjetil Nordbø som står for arrangementet. Velkommen til en ny episode av Sinnsyn. I apologize if I appear a little non-energetic. I do have trouble sleeping, and based on a suggestion, I actually tried counting sheep. I don't know if you've ever tried this, but you'd think that I got the suggestion from somebody from the 1930s, but it was recently. But the thing that's shocking is it actually works. If you count sheep, it works. You'll fall asleep. But the thing that I don't understand is what's with the sheep? Doesn't matter. I mean, you can count anything. Like, why is it sheep that are the important part of that story there? You can count anything. That's not, you know, the sheep are not important. It's the counting that distracts your mind and you'll fall asleep. You can count anything. Like, for me, it works just as well. I count Vicodin as I swallow them. And, I'm out for a while. You know, it just, it works. I mean, that's a joke, okay? I am not here to promote drug use in front of a live audience or on the internet, for that matter. I will go on record right now as saying drugs are not the answer, right? I mean, unless, of course, the question is how do you have a great time? But that's... Søvnhygiene handler om vaner og uvaner i forhold til søvn. Mange har dårlig søvnhygiene, og da kan enkle tiltak være til hjelp. Men andre ganger må det mer til, og da kan årsakene være mer psykologisk komplekse. Mange av oss har altså dårlig søvnhygiene. Vi sent oppe om kvelden og står tidlig opp. Vi bruker alkohol eller andre rusmidler som påvirker kvaliteten på søvnen, og vi overstimulerer oss selv med jobb, internett, smarttelefoner eller TV sent på kvelden. Forholdet mellom søvn og våken tilstand blant annet regulert av neurotransmittere i hjernen. Visse matvarer og medisiner kan påvirke disse nervesignalene. Koffeinholdige drikke og slankepiller kan for eksempel føre til søvnløshet. Enkelte antidepressive medisiner kan undertrykke det søvnstadiet som kalles for REM-søvn. Det hender også at sigaretter en faktor som kan påvirke REM-søvn, i den forstand at personen vekkes av nikotinsug. I tillegg det kjent at alkohol kan påvirke både REM-søvn og dyp søvn på en negativ måte. Under REM-søvn det slik at vi i mindre grad kan regulere egen kroppstemperatur, noe som betyr at vi kan bli for varme eller for kalde, noe som igjen kan forstyrre søvnen. Når vi vekkes i REM-søvn, påvirker det søvnsyklusen på en uheldig måte. Fysisk eller psykisk sykdom kan selvfølgelig også påvirke søvnen, og i noen tilfeller må disse problemene behandles først, før man kan få tilbake god søvn. Leddgikt, sure oppstøt, hodepine, hetetokter og menstruasjon blant de kjente faktorene som kan forstyrre søvnen. Angst, stress og depresjon også plager som ofte ødelegger søvnen. Dessverre det også slik at mange av medisinene som brukes i behandling av ovennevnte plager kan ha en uheldig effekt på søvnen.
Følgende altså en liste over tips for å få bedre søvn. Det viser seg at fokus på såkalt god søvnhygiene kan forebygge og avhjelpe mange søvnproblemer. Her kommer lista. Hold deg til ett søvnmønster. Gå til sengs og våkne opp på samme tid hver dag, selv i helgene. Regelmessig trening er viktig, men ikke tren sent på dagen. Trening bør foregå minst 5-6 timer før leggetid. Unngå koffein og nikotin. Det kan ta opp til 8 timer før virkestoffet avtar. Unngå å ta en drink på kvelden. Alkohol kan forhindre dyp søvn, og det ofte slik at man våkner når effekten av alkoholen avtar. Unngå store måltider sent på kvelden, og unngå å drikke mye rett før leggetid. Unngå kraftig, sukkerholdig eller krydret mat 4-6 timer før leggetid. Finn ut om dine reseptbelagte medisiner påvirker søvnen din. Kanskje det finnes alternativer. Det kan også være viktig å undersøke om reseptfrie preparater eller urtemedisiner kan påvirke søvnen. Vær forsiktig med å ta en lur etter klokka 15, og ikke la en lur vare mer enn i 30-40 minutter. Slapp av før sengetid. Ikke anstreng deg for å få alt gjort. Det er også uheldig å bruke mye energi på mentale lister over alt man skal gjøre og huske på. Det beste er å gjøre ting som virker avslappende, som å lese, lytte til musikk, ta et varmt bad eller en kopp koffeinfri te. Hvis du har hang til bekymring og galopperende tankevirksomhet, bør du sette av tid til en avgrenset bekymringsperiode litt sent på ettermiddagen eller tidlig kveld. Da kan du tillate deg å tenke gjennom stressende ting eller alt som må bli gjort. Utenom bekymringsperioden bør du tilstrebe å ikke la bekymringen ta overhånd. Skap et godt sovemiljø. Sørg for at soverommet er mørkt, stille og ideelt sett vendt mot den siden av huset hvor det er kjøligst. Hold TV-en ute av soverommet. Prøv å få minst 30 minutter naturlig sollys hver dag. Ikke legg deg i sengen våken. Kom deg opp hvis du ikke får sove i løpet av 20 minutter. Ikke bruk sengen til å arbeide eller se film. Bruk den kun for søvn og sex. Mange kan ha nytte av avslapningsteknikker som ulike pusteøvelser, yoga og meditasjon. Hvis du våkner om natten, ikke slå på TV eller begynn med noen form for arbeid. Ikke sjekk smarttelefonen. Hør noe avslappende og rolig. Sovepiller og beroligende midler kan hjelpe mot sporadiske søvnforstyrrelser, men regelmessig bruk har som regel en negativ effekt på søvnen. En del såkalte sovepiller er vanedannende. Sovepiller kan dessuten tilsløre den egentlige årsaken til søvnproblemene, og dermed forsinke eller hindre riktig behandling. Sovepiller kan også ha en uheldig interaksjon i forhold til andre legemidler og alkohol. Enkelte sovemedisiner kan også føre til ubehag dagen derpå, og i neste omgang forårsake en slags rebound insomnia, hvor det blir enda vanskeligere å falle i søvn. Sovetabletter kan i tillegg ha en rekke andre uheldige bivirkninger, som f.eks. hukommelsestap, forvirring, svimmelhet, høyt blodtrykk, kvalme eller energifattighet. For mange kan god søvnhygiene forebygge søvnforstyrrelser, men i noen tilfeller vil ikke forebyggende tiltak være tilstrekkelig. En annen form for psykoterapi vil ofte være blant de beste alternativene. Det kan være mange mer eller mindre psykologiske årsaker til at vi ikke får sove. Noen mennesker har tanker som på sett og vis er feiljusterte, og lurer dem inn i oppfattelser som skaper engstelse og et anstrengt forhold til søvn. Eksempel på slike tanker kan være at man antar at 8 timers søvn er helt nødvendig, eller at en natt med dårlig søvn gjør at man blir syk, eller at man ikke sover i det hele tatt når man faktisk dupper av en hel del i løpet av natten. Slike tanker kan skape unødvendig bekymring, som setter i gang følelser som videre aktiverer hele kroppen på en måte som forhindrer søvn. Andre årsaker til søvnforstyrrelser, som viser seg å ha en dypere psykologisk årsak, dreier seg ofte om evnen til å tåle, forstå og uttrykke sine følelser på en adekvat måte. Dersom sterke følelser og psykologisk ubehag er noe vi tilstreber å unngå ved å distrahere oss selv eller på andre måter ignorere følelsenes signaler, ender vi opp med et slags undertrykt følelsesliv hvor vi ubevisst bruker mye mental energi på å holde psykisk ubehag på avstand. Den klassiske forståelsen av nevrotikeren handler om at mennesker med nevrotisk forsvar undertrykker kraftige følelser som virker angstprovoserende, og siden forsøker å kontrollere de avviste følelsene ved å holde orden rundt seg. Man rydder på overflaten for å holde indre, altså følelsesmessig kaos, i sjakk, noe som på sett og vis fungerer på et symbolsk nivå. Når man ikke evner å ta innover seg følelsesmessig ubehag, krever det mye av vårt psykiske forsvar,
og vi risikerer at vi på et ubevisst nivå frykter søvnen som en tilstand hvor vi må slippe opp kontrollen. På dansk sier man gjerne å falle I søvn, og det betyr at vi hengir oss til en tilstand hvor vi ikke lenger har like stor kontroll på det indre livet. Mange bruker tanker, fornuft og refleksjon for å holde kraftige følelser I sjakk, og noen opplever det etter hvert som en såkalt tankekjør. Det utarter seg som en stilltiende fornemmelse av at man nødt til å tenke for å beholde kontroll, og på sett og vis man da på flukt fra sitt eget indre følelsesliv. Dessverre det slik at å sovne ikke noe man kan tenke seg til, men noe som kommer når man kan gi slipp på all tankevirksomheten. For de som sliter med søvnforstyrrelser som kan forstås inn I en slik affektfobisk ramme, kan med dyptgripende psykoterapi med fokus på evnen til å tåle, forstå og uttrykke følelser være den beste behandlingen. Man kan også få god hjelp av mindfulness meditasjon I slike tilfeller. Det mange andre årsaker man kan forestille seg som forhindrer eller ødelegger søvnen vår. Kanskje det vanligste nevrotikeren som prøver å holde underliggende ubehag I sjakk ved å tenke og tenke og tenke på overflaten. Galopperende tankevirksomhet og såkalt tankekjør altså en måte å prøve å holde kontroll på, men det ikke en god måte å falle I søvn på. Søvn blir også tema I samtalen I Lillesand, altså andre del av arrangementet til Humanitisk Forbund, hvor overskriften egentlig var ensomhet, eller ensomhet dødelig. Men som nevnt så kom vi også inn på dette med søvn og søvnkvalitet. Ja, 8. Så vi har 50 minutter på oss nå til å gjerne få en samtale her også. For det litt kjedelig bare hvis de prater. Det noen av dere som har noen spørsmål, noen tanker? Det noen av dere som har gode relasjoner, noen som dårlige, vil forbedre og lure på hvordan man gjør det? Ingen? Ja, tanke. Ja. Jeg har en tanke om noe som du sa ganske I starten, om å praktisere takknemlighet. Ja. Fordi når jeg gikk på skolen, så var det ingenting som hette. Det var egentlig å be aftenbønnen, og da skulle du be om å få noe. Og du skulle aldri takke. Altså, jeg ikke blitt opplevd til å takke på det jeg allerede har. Jeg har alltid trent meg på å ønske meg noe mer enn det jeg har. Ja. Ja. Men nå praktiserer jeg takknemlighet. Mm. Og det egentlig fascinerende. Mm. Og man blir ganske snill av det. Mm. Det en av de selvstiftene som jeg også har hatt mest utbytte av selv, og har litt sjokkert meg hvor mye det betyr. Og når du først begynner å tenke på, så det veldig mye av livet vårt som går ut på å forbedre noe, eller komme seg et sted hvor vi ikke akkurat nå, men bare komme seg videre, eller få det, eller komme dit, eller få den jobben, eller få dit, og så videre. At det, og det på en måte bare et evig jag I påvente av å dø, på en måte. Det jo bare det bare stresse på veien til en eller annen endestasjon. Så det også, ja, være takknemlig, det ganske og det også det går sånn som så selvhjelpstips som handler om å sette ting I et litt større perspektiv. Altså det går alt til an å sette sine egne vi har to valg. Vi kan drive og sammenligne oss med folk som har det bedre hele tiden og føle at vi for smådd og skulle ønske vi hadde noe annet og hadde det akkurat sånn som de, da kommer det den livsfella der. Men du kan begynne å sammenligne det andre veien også, så det husker jeg bestemoren min var så flink til, så hver gang hun følte seg litt nedfor eller alene, så satt hun på nyhetene. For da var hun, liksom, I forhold til det, så hadde hun det utrolig bra. Det kalles alltid for downward comparisons, så at du I forhold til veldig mange mennesker så har vi det veldig godt. Og hvis vi ser at det har veldig godt, så kan det kanskje anstifte en form for takknemlighet, som også kan anstifte en form for medfølelse av de som ikke har det. Så takknemlighet ja, det så sentralt, altså. Altså når man beskriver følelser, så det ikke det bare å Så det ikke, du har ikke en takknemlighetsfølelse og så bare beskriver den, men ordene våre gjør mer enn det. Altså når du tenker at du takknemlig, så booster du den der følelsen du allerede hadde I kroppen. Altså du blir litt mer takknemlig.
Fordi at du putter det inn I den der mentale kategorien som takknemlighet, og alt du har relaterat til ordet takknemlighet, det kommer da inn på en eller annen måte, at du det sies at språket ikke bare beskrivende, men det også genererende, at det skaper en følelse som det den der følelsen når du bare løfter hendene over hodet og sier yes, jeg vant, så blir du litt det føles det litt sånn ut altså du kan tvinge deg selv litt grann til å føle deg mer takknemlig hvis du lærer deg å se nyansene I følelseslivet ditt og du klarer å få flere konsepter til å beskrive det ja, hvis du legger merke til det og så derfor så har han den boken han delte I sted, han anbefalt takknemlighetsdagbok, noe som jeg prøvde selv for dette. Og så en som heter Richard Carlson skrev Don't sweat the small stuff, and it's all small stuff. Han har gitt ut ekstremt mange bøker som heter akkurat det, bare I forskjellige varianter. Men han har et annet estimat, han sier at I løpet av en dag så går det 50 000 tanker gjennom et hode. Det skjønner jeg ikke hvordan man har klart å regne ut. men la oss si det noe I det da, at vi har 50 000 tanker gjennom hodet vårt I løpet av en dag, så det veldig mange, og vi hører det jo ikke alle sammen, men de der, det stemmer som snakker til oss hele tiden, det folk til, eller det går bra, eller pass på dem, eller, så det hele tiden en slags dialog gående inne I hodet vårt. Men den ofte ganske negativ. Ja, og den negativ av helt naturlige årsaker. Så dermed så, fordi at den stemmen jo liksom en del av vårt operativsystem, vi kodet I språk, sånn som du mener at det noe generativt, og vi sånn kodet I språk, men vi også kodet på den måten at vi vil helst overleve. Så hvis de da ser noen I periferien her som beveger seg, så det mer natur, eller så det tryggere å tro at det en røve å komme seg unna, enn å tro at det bare en busk som blaffer I vinden. For hvis du da tenker at det sikkert bare en busk som blaffer I vinden, og det viser seg at det en røve, så dabber du. Så den der hangen vi har til å krisemaksimere litt, og hele tiden se mulige farer og så videre, og derfor så det noen som også har et estimat på at 4 av 5 tanker negativt innstilt. Men også sånn, nei, det får du ikke til, nei, det farlig, nei, det går ikke, det går ikke bra, pass deg nå. Altså, sånn hele tiden. Det passer kanskje I en verden som farlig. Men dette kan være rudimenter fra en tid hvor det var mye farligere å leve enn det I dag. Så det ikke sikkert det så stor grunn til å krisemaksimere som det en gang var. Og at vi dermed nødt til å prøve å reprogrammere oss selv litt, som psykologi. Psykologi handler om å observere sin egen måte å tenke og føle på, og se om det som da dukker opp konstruktivt. Hvis det viser at du har alt for mange negative tanker og følelser og så videre, så kan det være du ved å observere og være bevisste, så kan det være du også kan endre det. Eller bevisst gå inn og være takknemlig og tenke andre type tanker, så kan det være at det kan bli en vane I deg og få litt større plass I din mentale økonomi og overta litt av selve det å være deg på en eller annen måte. Det det jeg har følt med takknemlighetsdagbok, at hvis jeg når jeg litt oppmerksom på det, og jeg har begynt å være oppmerksom på det I livet mitt, så det som du sier at da, I stedet for at det bare blaffer forbi som en av 50 000 tanker, så stopper jeg ved den. Og da kan det være at jeg føler det hvis jeg normalt sett føler det I 2 sekunder, så føler jeg det kanskje I 4 sekunder. Og det en ganske stor forbedring, det dobbelt så mange sekunder. Ved også være oppmerksom på de tingene der sånn. Men det skal ganske mye til, for som regel så har vi et ego I underskudd, som gjerne vil ha den parkeringsplassen før den andre, for hvis ikke så føler jeg at jeg blir urettferdig behandlet, eller I arveoppgjøret, så må jeg ha den vasen, hvis ikke jeg får den vasen, så får jeg ikke på en måte bot for den, for at hun elsket meg mindre enn hun elsket deg, og hvis ikke jeg da får noe mer I dette arveoppgjøret, så all det der affeksjon som all dette ego som ikke blir sett, som trenger noe fra omgivelsen for å føle seg hel, det det motsatte av takknemlighet. Det er det, og livet blir en kamp, en krig I den modusen. Og dessverre så vi veldig mye I den modusen. Det skal ikke så veldig mye til I trafikken, for jeg tenker, hva faen meg kjører forbi han der, og det der, og det Det jeg som får hjerteinfarkt, det. Det jeg som krasjer. Så det å føle seg urettferdig behandlet, forbikjørt, og så bli irritert på sånne ting, I stedet for å være takknemlig for at jeg tar en bil, og det en vei å kjøre på.
så är det det är stora skillnader, snack om riktigt banalt och enkelt. Men det att bruka huvudet sitt, vara bevisst hur du brukar huvudet, det tror jag är mycket att tänka på. Det hörs lite bortskämt ut. Alltså, du har så mycket att vara tacksamlig för och så klagar du på den där ene tingen som inte går riktigt. Jag vill klaga på bompengar. Ja. Och ja, för världen går till helvete på grund av miljön, men vi vill inte betala när vi kör igenom, men det är många argument för att inte ha bom, alltså det går ut över de som inte har nok och de rika driter i det, det är många sånt ting, men det har varit mycket fler folk här visst du vill snacka om bompengar. Ja. Ja. Stopp för det. Vi får komma vidare psykologin, det är lite mer. Jag tillbaka till tacknämlighet. Tacknämlighet är ju ett ganska stort ord och ett ord som är blivit väldigt mycket brukt på Sørlandet. Vi ska vara så tacknämliga. Och jag tänkte på det att i vanskeliga tider i livet vårt så är många av oss oflaska med att men vi har ju alltid något att vara tacknämliga för. Och det är inte alltid så lätt. Men jag har funnit ut i mitt eget liv, i mina uppförbackar. Och också genom människor som är nöda. När livet är tungt så hjälper det. Men inte som en sån stor packe, men som konkret då. Vad är det som är det något när jag ligger på puder och sover och vaknar på morgonen? Är det något att stå upp för egentligen? Orkar jag stå upp idag? Är det bitte liten sån lysstråle? Är det något? Jo, kanske en kopp kaffe hade varit gott. Alltså, jag tänker de där bitte små tingarna som är konkreta och som gör att vi får oss det där ena skrittet upp av sängen. Och så, inte tänker du så mycket mer på nästa skritt för du sitter med den koppen. Är det något annat? Och att de små tacknämligheterna som steg för steg är något att hålla fast i. Och så kommer dagen. Och så är det allt annat som du säger med relation och allt detta. Men det är något med hur den får en sig upp då, när det är mörkest. Ja, för du menar kanske att det tacknämlighetspratet är lite sån... klischéaktig på en måte, at det har gått litt, ja. For jeg husker jeg snakket med en som heter Janne Stigen Bramsol, tror jeg, en forfatter, som snakker om velferdsklemma, og det går ut på akkurat det der, at siden vi har det så bra, så har vi ikke lov til å ha det ræva. Og da blir det enda vanskeligere å ha det dritt, fordi vi har ikke rett til det. Og det er velferdsklemma. På sett og vis, så det er kanskje noe i det, men ja, at det å være takknemlig og hele tiden få beskjed om å være takknemlig blir å være ignorant overfor alvorlige og kjipe ting, at det er en måte å unnvike på og ikke møte smerte på, og da tror jeg det samme positiv psykologi blir liksom kritisert for at du skal bare tenke positivt. Som om du bare skal prøve å glemme alt. Altså, fortrengning er ingen god psykologisk strategi. Det å våge å møte smerte, det å tåle smerte, det å forstå, det å orke å føle mer, er egentlig det som er selvutvikling. Altså, mer sorg og mer glede, på en måte begge deler. Tørre å orke å føle mer, er jo et slags tegn på psykisk sunnhet. Og hvis det å føle takknemlighet og tenke positivt, blir en måte å ignorere alt som er vanskelig på, så blir det virkelig en destruktiv strategi. Men det er ikke sånn positiv psykologi er ment egentlig. Det føler jeg er litt en karikatur av det, men det kan fungere sånn, og det kan bli sånn som du på en måte peker litt på. Jeg har alltid så ser jeg for meg at menneskets følelsesliv eller register er som en slags, la oss si det er et piano, det er tangenter. Og så er det mange mennesker som er redde for de kraftige følelsene. Vi er redde for sinne, for det er ikke lov. Vi er redde for, vi skal ikke være sånn og sånn. Vi har fått mange forståelser av hvilke følelser som er forbudt og farlige. Og vi har mange følelser som vi er redde for, som ligger over terskelverdien, fordi vi orker å ta inn over oss. Vi ikke klarer å identifisere oss med. Så dermed så prøver vi bare å spille på noen få. Men den melodien du da klarer å lage er ganske begrenset og litt simpel. Så hvis du klarer å bruke hele tangenten, både de mørkeste og de lyseste, så kan du lage en helt annen melodi da,
i livet ditt. Og det handler om å tåle alle de forskjellige fasettene, tåle alle de forskjellige tonene. Og da kan du lage mye bedre musikk. Men det betyr at du også må til de mørkeste stedene i deg selv. Du må liksom også akseptere og se på alt det du helst ikke vil se på. Og våge å tåle følelser som du har brukt mye energi på å unngå. Ja, og det akkurat det jeg mener. Takknemlighet er godt, men det skal ikke være noe som trykker ned. Nei. Hvordan livet er. Mm. Det kan være små konkreter da, som kan hjelpe i tunge stunder. Mm. Men ikke for å skyfle vekk det som sånn som livet er akkurat da. Nei. Mm. Ja. Du nesten tenker at det takknemlighets... eller den ideen der om at vi har så mye å være glad for og at vi har det så har det så bra i denne verden skaper også noen forventninger og ideer, så hvis vi ikke har det bra så må det være en sykdom og ikke bare livet. Og jeg tror jo det kan gjøre veldig mange mennesker ensomme. Det at vi ikke jeg tenker denne ensomheten som til meg i dag også da, det at man ikke at man ikke passer inn i denne takknemlighetsboksen på et og alt og at det da kan føle seg som en lida øy alene hvis det skal være retningsgivende at det er det vi skal gå for, at alt skal være takknemlig for. Ja. Det har vært en del sånne tendenser her nede til de tankene. Ja, og hva er takknemlig? Ja, men også for alt. Altså, noe kan man være skit forbannet for, har skjedd, mener jeg. Ja. Mm. Og det er helt greit. Men så skal man holde fast i det som holder en oppe. Hvis ikke, jeg vet ikke om du skjønner det, Alina. Mm. Ja. Mm. Det er noe med å ha det så greit. Altså, det er noe med det. Mm. Ja, for å ha det så greit er den unnvikelsen. Ja. Men, og det er det motsatt å være oppriktig også. Ja, veldig. Ja. For oppriktighet betyr ærlig. Ja. Ja, det betyr jo ikke si at du har det greit, eller si ja når du mener nei. Ja. Mm. Altså, det er en tendens. Ja. Men nå har du så greit kjørende. Ja. Det er jo den fasaden. Ja, det er det. Og den takknemligheten som jeg tenker på, det er den du bare egentlig har med deg selv. Ja. Så det å ha en liten lapp på speilet om morgenen, der jeg har takket for fem ting, du skal takke for fem ting, da må du faktisk tenke, og du kan vel liksom ikke bare dra på repeat, for da gjelder det ikke. Så du må tenke på ting. Du må tenke ordentlig, og du må komme på at det er noe som du er takknemlig for. Men den trenger du ikke å tenke på. Nei, og det er de konkrete, sant? Ja. Ja. Men vi har jo veldig greit, ikke sant? Så, og det, hvis det er takknemlig her, så da er det helt overfladisk. Ja. Men hvorfor står man opp om morgenen da? Det er jo veldig ofte på grunn av andre folk. Og det er vel også denne med ensomhet, at hvis du ikke har noen andre å stå opp til, så er kanskje insentivene dine for å stå opp mindre. Og at det... Så tenker jeg så, når jeg snakker om hva er mening, snakker om hva er mening i livet, så er det ikke alltid jeg driver og snakker om barn. For barn stresser meg, og barn sliter meg ut. Men barn, og barn gjør meg ikke lykkelig, men barn gir mening. Barn er meningsfullt, og det har gode relasjoner til noen. Det er jo ingen menneske i hele verden som er så begeistret for meg som barna. Det er aldri noen som har vært så god. Og det er ingen som er så forbannet på meg heller som de barna, så der er det liksom veldig, der er det alle tangentene, og det er så sterke bånd, og det er dritslitsomt, og det gjør det omtrent like lykkelig som rushtrafikk, men det gir livet mening, og det er noe annet. Og det tror jeg, så han der fyr som de plasserte naken på nøde øy for han skulle overleve i 40 dager eller et eller annet, og han var flink til å overleve og finne mat på den øya og sånn. Men etter hvert så ble solnedgangen ble bare fattigere og fattigere, og
Og det å sitte alene og ikke dele opplevelser med noen, det tok liksom fargen vekk da, fra selve livet. Så derfor kanskje denne ensomheten dødelig. Ensomhet det å føle seg som en del av noe, og dele opplevelser i et fellesskap så ekstremt sentralt da. Og da kan man gå videre på det vi har diskutert litt, altså dette humanetisk forbund, og hva om religion har hatt litt denne funksjonen at det holder folk på samme øy på en eller annen måte ved å være et slags felles verdigrunnlag som gjør at vi har en viss likhet i det, mens vi nå med veldig mange forskjellige, vi er bare sekulære, alle har sine forskjellige verdier, at det vanskeligere å møtes eller gå i land på andre øyer, fordi at vi seiler litt vår egen sjø, vi kan bestemme selv, og vi har masse valgfrihet og så videre, at det skaper, det en form for individualisme, og det er noe som også gjør at vi kanskje mangler den der felles plattformen på en eller annen måte. Og jeg jo selv veldig kritisk til religion, men jeg ser det prosjektet mitt har jo handlet om å gå inn i menigheter, for det har vært sånn, jeg kaller det kanskje en rasshølaktivist, det har vært sånn som synes at religion teit da. Og så har jeg prøvd, så har jeg kritisert uten å egentlig vite nok om det. Så derfor har jeg brukt da veldig 5 år i en menighet på en måte å prøve å leve meg inn i det, og mange av disse psykologiske faktorene som fellesskap og sånn er til stede der. Og det du nevner, så det også være at man skal hele tiden be om noe annet. Det noen som driver og ber om ting de kan få. Det synes jeg virker merkelig. Det en av de tingene jeg synes virker merkelig. Men kristne folk driver og takker ganske mye også. Takk for denne dagen, takk for maten. Takk, de driver og takker og takker og takker. Og det tenker jeg kanskje litt lurt. Det kanskje litt i den takknemlighetsgreia. Men det kan også bli falsk, det kan også bli noe korrupte greier. Men de har i hvert fall satt av tid til det. Og de har en praksis hvor de oppmerksom på det. Men i et sekulært samfunn så mangler vi kanskje litt av den praksisen og de arenene hvor vi gjør det. Jeg, i en av de bibelgruppene jeg har vært i, så ble det min tur til å holde bønn en gang. Jeg vet jo ikke hva, jeg har aldri hatt noe forhold til det, og jeg synes bønn rart. Og særlig, og så, da spør jeg, men når det gjelder dette med bønn, jeg må bare vite, liksom, det lov til å be om ting for meg selv? Du kan be om hva som helst, sier han pastor. Ok? Så man kan også be om fred i verden, det lurt å be om, da gjør jeg det, men jeg kan også be for ting for meg selv, så da komponerte jeg en bønn som var litt på et mikro- og litt på et makro-nivå. Og underveis der, når jeg hadde komponert denne bønnen og fremførte denne i bibelgruppa, så begynte jeg å tenke, tenk om Gud eksisterer? Og så tenkte jeg, fy til helvete, tenk om han er rettferdig, sånn som det står at han er? Og nei, nå har han sikkert, nå legger han merke til meg, og da ser han, her sitter en av de mest privilegierte menneskene på hele jorda og ber om mer for seg selv. Jeg sier at han kan kaste en syndeflod i hodet på meg når jeg kom ut døra, og det er heldigvis så eksisterer han ikke, tenkte jeg, når jeg var ferdig med bønnen, hvis jeg lettet ut. Men det var i hvert fall det huset jeg husker så godt. Jeg fikk sånn panikk midt i bønnen på en måte. Nei, jeg følte så egoistisk og i et sånt perspektiv å be om noe, ja, at man kan gjøre det, forbundet litt med magisk tenkning. Mm. Flere, når du tar andre tanker, har jeg kanskje mye innom takknemlighet, og vi er takknemlige for alt, vi er takknemlige for at vi er her, og vi er takknemlige for at dere er her, da. Mm. Men er det noen andre tanker, har du noe annet av det vi... Nei? Titlen på dette, undertitlen jo at gode relasjoner forlenger livet. Og det jo ikke så lett å få disse gode relasjonene. Har du liksom 3 selvhjelpstips til å få gode relasjoner? De aller fleste av oss har jo litt sånne der ambivalente relasjoner som ikke alltid er så veldig gode. Så hvordan får man gode relasjoner da? Sånn i veldig konkret form. Ja, det er ikke så lett å gi sånne korte tips, men de fleste mennesker jeg møter har jo en eller annen der i relasjonen problemene oppstår, og det er ofte fordi at i relasjoner det er da vi føler mest, og det å håndtere følelser er ikke så lett for oss. Så en del av vårt psykiske forsvar vil ofte ha en del følelser som vi ikke orker å ta inn over oss, og det vil vi ofte plassere over i andre mennesker, og det skader relasjonene våre. Så en del av forsvarsverket vårt sørger for at når vi selv
Ja, hvis jeg føler meg, hvis jeg kjenner at det eksempelet mitt hvis jeg sur om morgenen, og ikke orker å identifisere meg som en sur person, så sier jeg til kona mi at hun virker litt sur. Og når du sier det tre ganger, så blir jeg sur. Og da det hun som sur, og jeg sur fordi hun sur. Og den typen, de har ikke ansvar for sitt eget indre liv, og ikke være litt interessert i sitt eget indre liv, og hvor det du på en måte har stammer fra. Så tror jeg det at det å være litt sånn nysgjerrig på når du reagerer kraftig negativt på andre mennesker, så bør du være interessert i det, snarere enn å prøve å ta livet av vedkommende. For at det grunnen til at du reagerer så kraftig, det har en betydning for deg. Og noen ganger så reagerer du veldig kraftig på andre mennesker, fordi at de har sider som vi selv har, men vi ikke orker å se på. Og så dukker de opp utenfor oss selv. Så det kan være mange. Så det å være litt sånn relasjonelt interessert, ikke være så kjapp på avtrekkeren, det tror jeg er lurt. Og så tror jeg det lurt å lese boka Games People Play, Eric Byrne, fra 60-tallet. For at den sier, den forteller om alle disse mellommenneskelige mønsterne som dukker opp, og som sørger, han sier, utgangspunktet hans er at mennesker trenger nærhet og bekreftelse fra andre, vi trenger å være nær hverandre, men etter hvert som vi vokser opp så tør vi ikke å be om det, så vi går omveier, vi spiller spill for å få det vi trenger, men alle disse spillene handler egentlig om å få et slags emosjonelt klapp på skulderen. Og så spiller vi sånn ulike spill. Nå går nevnte vi kanskje det hadde ikke vært for deg spillet, et spill som en dame i et ekteskap som har drømt om å danse hele livet, og så har hun gifta seg med en kjip type som bare sitter på Skavlan og sitter hjemme, han vil ikke ut og danse, og så sitter hun og ser på hun og sier, men hadde ikke vært for han der, så hadde jeg hatt et rikt sosialt liv, men nå sitter vi her hver eneste helg og ser på Skavlan i stedet. Og så blir han så leit, for han sier, nei, det er den masingen din, nå må du gå med naboen, for naboen ikke inn på danse, så ta med han i stedet. Og så gjør hun det på dansekurs, og oppdager at hun livredd for å danse offentlig. Så hennes frykt for å danse, det trenger hun ikke ta ansvar for, så lenge det hans skyld. Og når det hans skyld, så trenger hun ikke å konfrontere sin egen frykt, og da legger hun problemen utenfor seg selv. Så det er et... vi spiller veldig mange sånne sosiale spill da, hvor vi ikke tar ansvar for vårt eget indre liv. Så det å feie for egen dør, det å rydde opp hjemme hos seg selv, det tror jeg det beste utgangspunktet for gode relasjoner. Og det også å være oppriktig og sannferdig, mest mulig sannferdig, ikke lyve. Det er en av de historiene til Jordan Peterson, som er sånn i vinden psykolog for tiden. Han snakker om Billy og dragen. Og Billy er den historien om dragen, eller Billy våkner en morgen, Billy er en liten gutt, det er en barnebok, jeg har den selv. Billy våkner om morgenen, og så ser han ned på senga, så sitter en liten drage, men den er veldig skjønn, så det er ikke så farlig. Men etter hvert som dagene går, så begynner dragen å vokse, og så begynner dragen også å spise opp pannekakene til Billy, og så begynner det grimaser mot Billy, og da går Billy til moren sin og sier at det er en drage oppe på rommet min som er slem mot meg, og så sier moren bare, nei, dragen finnes ikke. Og så fortsetter fortellingen sånn, dragen bare vokser og vokser og vokser, og hver gang Billy går til moren sin og snakker om dragen, så sier moren bare at dragen finnes ikke. Men moren, hun ser ikke dragen, men dragen er der, så hun må løfte opp og støvsuge under og gå over dragen. Det er veldig vanskelig å manøvrere seg rundt i huset her, fordi dragen blir så stor. Og til slutt så blir dragen så stor at den vokser ut av huset og løper av sted med hele huset på ryggen. Og når faren da kommer hjem, så er huset borte. Og så må han løpe etter dette huset, og så hopper til slutt, så tar han en drage, klatrer opp på ryggen og går inn i huset, og så sier han, faen, det er en svær drage her. Og så sier han, ja, det er det. Og i det hun anerkjenner den dragen, så krymper den og blir liten igjen. Og så slutter hun, Billy, hvorfor tror du dragen ble så stor? Og da sier Billy, ja, kanskje den bare vil bli lagt merke til. Og det der er nok en fortelling om unnvikelse. Og unnvikelse tror jeg er en dritting, så når vi bare snakker folk etter ryggen, eller sier det vi tror de vil høre, uten å kjenne etter på hva vi føler å være oppriktige. Vi skal ikke være oppriktige for å skade noen, vi skal være oppriktige for å skape nære relasjoner. Og hvis vi klarer det, hvis vi tør det, så tror jeg vi har veldig mye å vinne. Men det er vanskelig, for det gjør at vi av og til må stå i situasjoner som er kleine og vanskelige, så burde det vært mye bedre å lyve litt rann for å komme seg ut av det. Nei, jeg kan ikke da, for jeg har ikke barnevakt. Jeg har tre stykker som bare venter på å komme og sitte barnevakt.
Det en løgn. Så en gang du går ned, bare sett små løgner, kan være litt sånn, tror jeg, skade. Det kan skade relasjonen din, for etter hvert som du, men en gang du lyver for et annet menneske, så degraderer du det litt også. Eller hvis et menneske spør deg om et råd, la oss si noen ber meg lese boka deres, og gi tilbakemelding, og så synes jeg at boka sånn, de tre første kapitlene synes jeg ræva. Og så sier jeg, men det orker jeg ikke å si, for det, da blir jeg sikkert lei seg. Så jeg sier bare at det er kjempebra, helt supert. Da ikke jeg en god kritiker, jeg ikke en god venn heller, for så blir det slaktet i avisen. Etterpå så kommer det, hvorfor så du ikke fra? Og så, ja, det kunne jeg gjort, men da hadde du ikke blitt slaktet i avisen. For da kunne du gjort noe med det, mens det var muligheten. Det orker jeg ikke, for det hadde blitt så ubehagelig stemning. Så jeg tror det mange sånne former for løgner vi gjør. Altså jeg husker, en sånn historie fra en mor i en familie som syk, og så går hun til legen, og så får hun utredning, og så får da legen ser at hun har sånn ALS, eller en muskelsvinnsykdom fra der. Så hun kommer til å langsomt bli lam og visne hen, og det hun har ikke så lang tid igjen. Men så spør da legen, for det kompisen til mannen hennes, spør, du skal vi si det til henne? Hun har et år tid, så hun kan leve ganske bra. Hvis hun ikke vet det, så det egentlig ganske greit for henne, da lever hun mye bedre det året. Så ja, ikke fortell henne. Vi bare lar det være, og så tar vi det heller når den siste tiden er kommet. Men hun dama vet det selv. Hun går til en annen lege, og han forteller henne sannheten, men hun vil ikke fortelle det til mannen sin, for hun vil ikke at mannen skal være leise. Så dette blir så i stedet for at disse menneskene kunne støtte hverandre og hatt nære relasjoner, så denne løgnen har sørget for at de sitter på hver sin sted, men begge to vet hva som skal skje. De kan ikke bruke tid på å støtte hverandre og snakke sammen og kanskje komme nærmere hverandre i denne tiden de har igjen. I stedet så står de hver på sitt på grunn av at de ikke sier sannheten. Så, og det er det jeg skal snakke om i farsen, det er å si sannheten. Og det tror jeg ekstremt godt råd for gode relasjoner, men jeg tror det ubehagelig innimellom og si sannheten. Jeg tror du da må konfrontere en del følelser som du helst vil unngå der og da, men på lang sikt så tror jeg det det som styrker relasjonen dine. Det den typen mennesker folk har tiltro til, det den typen mennesker folk binder seg til, mens de som bare spiller dette sosiale spillet og sier det som hyggelig her og der, de oppleves som falske. Selv om vi ikke kan ta det i løgn, så opplever vi en distanse, og det skaper ikke nærhet. Så oppriktighet er det beste rådet for gode relasjoner, men for å være oppriktig så må du ha ryddet hjemme, for veldig ofte så tror du det oppriktig, og så tror du andre har skylda, når du selv egentlig sitter på hovedproblemet. Så et annet godt råd at hvis du går ut av døra og møter en drittsekk, så kan det hende det en drittsekk. Men hvis du går ut av døra og møter tre drittsekker, så du drittsekken. Det kan man også tenke på. Ja, da vant det et års levetid her nå. Så man føler at det flere et år lenger. Nå flere tanker fra dere. Noen spørsmål? Jeg har mye spørsmål. Ja. Der jeg ikke vant til å snakke med. Ja, men det er fint. Vi er bare venner her. Vi er bare venner. Altså, jeg er ikke så god norsk, men jeg prøver å fortelle litt. Da jeg har problemer med på natta. Jeg klarer ikke å sove. Og så hvis du setter meg på og ligger meg på putten, da kommer masse tenk. Tenk og tenk. Jeg prøver å glemme det, men det går ikke her. Det var litt kjedelig for ordene. Jeg må alltid sove midt på dagen. Jeg klarer ikke å sove på natta. Det er masse tenkene på dagen. Jeg så ingen problemer. Men det går ikke å sove på dagen og stå våken på natta. Det er sant, det er kjedelig. Og det jeg vet ikke, jeg var snakket med psykologen og sånn. Det hjelpte veldig mye, men det tankene, det går ikke an å ta vekk. Ja, og det er ingen lett løsning på et sånt problem, men det er heller ikke uløselig. Og det første man må på en måte skjønne er at tanker ikke er sannhet. Og at tanker er noe som kommer og går hele tiden i et kjør. Det er nesten sannhet. Det er hva skjer i livet mitt. Det kommer. Ja, det kan man si at man har tanker fra ting som har skjedd, og det er på en måte noen ekstreme sånne meditasjonsmennesker vil si at tanker er sykdommer. Det er tanken som gjør mennesket sykt. Fordi at tanker, de tar oss tilbake til ting som har skjedd.
og gjenskaper den her og nå. Så vi kan ha opplevd noe dritt her, men på grunn av tankene så opplever vi dritt her, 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 hver natt. Så tankene tar deg tilbake til nå og gjenskaper dritt hver eneste natt. Eller tankene tar deg til fremtiden på ting som kan komme til å skje og gå i dass. Så tankene vil hele tiden kjøre deg inn I en situasjon. Vi snakket om at 4 av 5 tankene negative. Så hvis vi tror på de tankene, hvis vi lar de tankene få bestemmelsesrett over vårt humør og vår sinnstilstand hele tiden, så vi fanget av våre egne tanker. Så den eneste måten å komme ut av dette på å oppdage at du kan være en observatør av dine egne tanker, og så se det som, forestill deg at du sitter I en kinosal, og at tanken din det som skjer på skjermen, vel vitende om at det som skjer på skjermen ikke virkelighet, det en film. Men problemet med tankene våre at, og problemet med gode regissører, at de klarer å lure oss til å tro at filmen virkelig. Så vi kan faktisk bli redd for det som skjer på skjermen, selv om vi vet at det Stephen King som har laget dette her, og han vil at vi skal bli redde når vi kommer hjem etterpå, for da har filmen hans funket. og filmer, gode regissører, klarer det. Men vi kan også minne oss selv på at dette en film. Jeg sitter her, og det der. Og sånn det også med tankene våre. Men I det vi får disse voldsomme tankene, så genererer det seg voldsomme følelser, og vi fanget av dem, og de gjentar seg I livet vårt, så det blir drama, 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 helvete, helvete, helvete hele tiden. Men I det du oppdager at tanker ikke deg, tanker noe som oppstår I din bevissthet, og så går det igjen. Du ikke tankene, du bevisstheten om tanken. I det du virkelig skjønner det, så har du vunnet den krigen. Men det å klare, du kan forstå det intellektuelt, men å forstå det I praksis handler om å meditere ganske lenge. Det tror jeg den eneste måten vi vet at man kan klare å få den distansen på. Så en posttraumatisk stresslidelse for eksempel at fortiden oppstår på nytt og på nytt og på nytt og på nytt I nåtiden og den lurer deg til å tro at det nærmest virkelig nå også og bekymringen for fremtiden også noe som på en måte virkelig frarøver livet vårt ro og harmoni så evnen til å leve her og nå og skjerme dette øyeblikket fra tanker og så, det var en, husker jeg, en pasient som jeg spurte, kom inn på kontoret mitt så sa jeg ja, hva problemet ditt? Akkurat nå har jeg ikke noen problemer. Nei vel, tenkte jeg, hvorfor du I psykisk helse hver dag? Nei, for jeg bestemte meg for å skjerme dette øyeblikket. Sånn. Hva mener du med å skjerme dette øyeblikket? Jo, for det tankene mine som skaper problemene, men akkurat nå hadde jeg bestemt meg for å ikke tenke. Jeg hadde tenkt å bare være her for å kjenne på hvordan det var. Og så, ja, men hvordan det her nå da? Fredelig, sa han. Ok, så jeg, og så spør hun meg, ja, men jeg må kanskje ta fram tankene for at de skal komme noen vei. Og da blir det sånn, ja, må du det? Hvis du klarer dette. Og så sa han, ja, ok, men la oss sitte et par minutter til I stillhet da. Og så kan jeg fortelle deg hva tankene mine hele tiden sier. Og så gjorde vi det. Men det bare fortalte at det går faktisk an å skjerme et øyeblikk. Dette øyeblikket kan være rolig, med mindre vi fyller det med tanker fra fortiden, eller bekymring for fremtiden, ødelegger dette øyeblikket. Og du ødelegger natta di på den måten. Men du kan ta tilbake den makta, men det en langsom, det mental treningsprosess. Du må mer aktivitet her oppe I denne delen av hjernen, og jeg tror meditasjon den beste veien å gå, men det vanskelig. Selv så har jeg også et galopperende mentalt maskineri, men jeg ikke negativt innstilt, jeg positivt innstilt. Sånn at, så alle mine, jeg har en tendens til å huske alt som bra, selv om det var et helvete der og da, så klarer jeg ignorerer det ut, så jeg skrudd sammen og jeg heldig, men når jeg ikke får sove så det fordi at tankene mine hele tenker på nye ting, det vanskelig å sove når du hele tiden konstruerer ting I tankene mine og lever I tankene mine og da har jeg trent meg opp til å gå til et sted I tankene mine og det også en sånn mental treningsteknikk at det mulig å gå fra totalt bare masse tanker som spinner til å si at jeg bestemmer tankene, jeg skal dit så jeg går til et sted I tankene mine Jeg går til en bil som jeg sover I, hvor det regner, og den står I utkanten av en skog. Og jeg vet ikke hvorfor det akkurat det, men det denne bilen, det regnværet, det denne skogen, det denne stillheten, eller dette regnet som tapper på taket. Det stedet, der det ikke plass til noe annet, der jeg bare, og så får jeg sove. For det ikke som jeg har skjermet dette området fra tankekjør. Og det også, tror jeg, en slags meditasjonsteknikk. Jeg har ikke lest om det, så det
det bare når jeg på en måte har lært meg til, fordi jeg vet at tankene mine går for fort ofte, og det frarører meg søvn som jeg trenger. Så jeg tror ikke det finnes noe quick fix på det. Det eneste quick fix som finnes narkotika, og det har for mange bivirkninger. Så det ikke å anbefale. Men narkotika rett før du legger det, det ville hjulpet. Men for det første så det dyrt, og så ødelegger det hjernen din, så du må vurdere den nøye. Jeg legger en tankegang inn. Jeg sover det siden, men jeg vil ikke prøve det. Nei. Så da, men det är naturligt så naturligt våken då sant. Det är sin bästa men det är långa Vi har tid till ett frågesmål eller kommentar till. Här har du möjlighet normalt sett det kostar ju sånt ett par tusen kronor timmen så det går. Så här är det gratis gruppterapi så ifølge Martin så har vi alle noen psykiske skavanker, så her gjelder det å komme ut med dem. Ingen som har... Hva er ensomhet? Det er ikke sikkert alle har lest dette her, men alle har sikkert følt seg litt ensom i et øyeblikk. Mange har følt for å være alene. Men hva er ensomhet? Hvordan definerer man psykologisk sett altså ensomhet? Altså når det begynner å bli dødelig ensomhet? Ja, da definerer man det på litt forskjellige måter. Denne intrapsykiske ensomheten, som jeg kan si ville handle om objektrelasjoner, som betyr at jeg har hatt nok relasjoner rundt meg til å vite hvem jeg er, og til å tro på meg selv. Så jeg har hatt positive relasjoner som har vært med på å bygge meg. Så noen vil mene at vi er dialogiske. Så det eneste som gjør oss til mennesker er en slags internalisering av de relasjonene vi har hatt tidligere i livet. Så selv om min bestevenn heter Espen og jeg vokste opp, og det fortsatt min bestevenn, men vi treffes en gang i året, men det kan godt være at den relasjonen når jeg vokste opp, den bor i meg og er viktig for meg og dukker opp, selv om jeg ikke vet at den dukker opp, men det er akkurat hans måter å se ting på som hjelper meg i de situasjonene. Og da er jeg aldri ensom, fordi jeg har gode relasjoner i meg på en måte. Og hvis du har den baseline, så kan du godt være alene uten å føle deg ensom. Hvis du har gode relasjoner, så kan du være alene uten å være ensom. For det bor i deg. Men hvis du mangler, hvis du har bare masse negative sånne relasjoner, du har bare masse negativitet, så vil du for det første møte andre mennesker med mistillit. Og det gjør deg ensom rent fysisk sett. Men du vil også ha vanskelighet med å hvile i deg selv. Fordi at du har negative stemmer og kritiske stemmer og hele tiden ting som rakker deg ned, så du er ikke noen god venn, som du nevnte at du er din egen beste venn, du er ikke en god venn med deg selv, så det der å elske seg selv, det står i bildet at du skal elske deg selv som din neste, og hvis du hater deg selv, hvordan går det med din neste da? Du blir ikke en god, det blir ikke noen god relasjon ut av det, du blir ganske ensom da, hvis du hater deg selv, men evnen til å være akseptere seg selv for det man er og være fornøyd med seg selv, det har vi, det er noe som vi har blitt fortalt at vi er, altså vår egen verdi som menneske er noe som er installert av hvordan andre mennesker har sett oss. Det mener i hvert fall psykologien i høy grad, at vi er sosialt konstruerte, så andres tilbakemelding på hvem du er, det vil også være danne, det vil påvirke din opplevelse av deg selv, det vil påvirke din selvfølelse. Så for å være alene og trives uten å være ensom, så har du gode opplevelser av hvem du er, og du er trygg på deg selv. Har du ikke det, så føler deg hele tiden usikker på deg selv, så kan du gjøre sånn som jeg gjorde i ungdomstiden. Jeg prøver hele tiden å ha folk som bekrefter at du ikke er sånn. Bekreft meg. Det er også et sånn utmattende prosjekt, da. Og noen ganger har du blitt kritisert av veldig viktige mennesker, og så prøver du også å bøte opp for det og få masse god tilbakemelding. De renner bare rett igjennom, for det har ikke noe sted å sitte. For så lenge de ikke svinger i takt med den måten du ser deg selv på, så er det bare som å kaste vann i en bøtte med høl i. Det funker ikke å si positive ting til deg, for du vil ikke ta det til deg. Med mindre du begynner å skjønne at det, vet du hva? De algoritmene, de forståelsene jeg har av meg selv, de er skakkjørte fordi disse menneskene har oppført seg sånn mot meg. Og hvis jeg skal fortsette å la de diktere min selvfølelse, så er jeg fucked. Jeg er nødt til å begynne å tenke annerledes om meg selv. Jeg er nødt til å begynne å tvile på tankene mine. Fordi tankene mine har hele tiden fortalt meg ting som ikke nødvendigvis stemmer. Så tanker er ikke sannhet. Tanker er et ekko. Og et ekko som ikke reflekterer den virkeligheten som har vært på noe særlig korrekt måte heller. Så
Ja. Flere? Nei, der kom jeg igjen med siste. Men hva hvis man ikke har vært så heldig? At man har hatt disse gode relasjonene i tidlige barneår, eller om ikke har hatt disse relasjonene, at man ikke har det i seg da. Hva gjør man da? Altså, hva gjør man så rent konkret hvis man lever et liv hvor man føler seg ensom? Og ikke har dette positive å ta med seg, det som har bekreftet de positive tankene. Jeg opplever at jeg møter en del ungdom som litt sånn, at de gjerne... I dag så var jeg på et ekstremisme-seminar og holdt et innlegg for Humanitets Forbund. Der kom det bort en ganske ung jente til meg. Og så sier hun det at alle elsker meg her, men jeg er så utrolig ensom. Og det er sånn for meg så var det sånn at alle liker meg, alle henger med meg, men jeg er så utrolig ensom. Og så ble det liksom, for hun begynte å snakke om humanisme, og jeg snakket om utenforskap og medmenneskelighet og litt sånn. Og det er jo sånne ting som vi slo til meg litt og lurte på. Hvordan kan man føle seg så ensom? Dette så ut til å være vellykket, en vellykket jente. Hele skolen elsket henne. Hun hadde en følelse av at hele skolen elsket henne, men hun følte seg ensom. Hele tiden ensom. Du så nesten tårene begynte å presse litt fram. Ja, for hun ikke er oppriktig. For at du kan være flink til å spille et sosialt spill som gjør at du blir godt likt, men hvis det ligger veldig langt fra den personen du føler du er, så er du utgangspunktet for denne. Du blir bekreftet på et falskt selv eventuelt, eller på en avatar på Facebook-varianten av deg selv, og jo mer bekreftelse du får på den at den er fantastisk, jo mer tenker du at ja, det er vel den jeg må være da, men hva med den som jeg egentlig føler at jeg er, så jo mer hun får bekreftelse, jo mer avstand føler hun får til seg selv, og mer ensom kan hun eventuelt føle seg. Så jeg tror det er egentlig da ofte mangel på oppriktighet fra vedkommende å si at jeg tør ikke å være ekte. Og mange av de mest populære folka er ikke de mest oppriktige menneskene heller. Altså, de kan og i hvert fall ikke i ungdomstiden. Så det er veldig mange måter å like folk på. Da. Noen mennesker du ser veldig opp til og er sånn ærefrykt for og sånn. Det er ikke sikkert at de er de mest gjennomsiktige, eller de mennesker som er mest satt i seg selv. Jeg tror de mennesker som virkelig hviler i seg selv, de føler jo sånn tiltro til, og sånn nærhet til, og du liker dem på sånn, det er en kvalitet for dem som er helt annerledes. Jeg husker jeg opplevde det på universitetet, at noen professorer kunne spørre om hva som helst, og uansett hva dumt spørsmålet ditt var, så kom de til å klare å omformulere det, så du følte deg smart, du følte deg ivaretatt. De hadde ikke noe behov for å vinne over deg på noe som helst måte. Men hos andre professor hadde en sånn ego-greie der, så hvis det uansett var så spørsmål du stilte, så dreit de deg ut. Og hva er det behovet der for noe? Det er et behov om at det heves over i en eller annen form for ytre form for status. Du er dum, jeg er smart, og det demonstrerer jeg nå foran alle de andre for å gi meg selv mer verdi. Det er en type oppførsel som ikke skaper særlig gode relasjoner, fordi det er et så skjørt grunnlag, og måten du prøver å håndtere din egen sårhet på, den skaper bare avstand og uvennskap med andre folk, da. Og en form for frykt. Så jeg vet ikke, når du føler, når du blir veldig godt likt av alle, og du selv føler deg ensom i dette greiene, så tror jeg det er et eller annet du ikke viser som du skulle gjerne vist, og hvis du hadde fått det bekreftet, så hadde du kanskje følt at noen hadde kommet inn. Det er to typer problemer. Noen mennesker har ingen i den innerste kjernen, men som de er virkelig fortrolig med, men det er masse folk her ute. Det er viktig å ha folk her ute og være en del av det, som jeg sa, det tvillingsøkende selv, være en del av fellesskapet, men de føler seg alltid ensom blant mennesker. Og så er det noen som ikke har noen sosiale forbindelser, men bare er sammen med partneren sin hele tiden. Det er en veldig sånn tett kjerne, og de har en veldig sånn trygg base her, men de har ingen i denne ytre sirkelen. Mange av de menneskene jeg møter har en eller annen mangel, enten innerst, eller ytterst, eller begge steder. Så hun jenta høres ut som har en mangel her inne. Hun har aldri sluppet noen inn. Hun har en horde av folk som liker henne her ute. Men det er... Og det er en bra ting å ha de her. Du kan godt ha de, så lenge du også har dem her inne. Og det er ikke sikkert du trenger å slippe så veldig mange inn heller. Men hvis ikke du har noen der, så er det ensom. Så bra. Da fikk vi svar på det.
Da får jeg, hvis ikke noen brenner inne med et spørsmål som vi skal løpe til psykologen med i morgen, så tror jeg vi avslutter. For de som liker reise langt, så skal Sondre til Vestager neste uke. Han skal til Mandal og Farsund og Flekkefjord de tre siste dagene neste uke og snakke om hvordan det omgås egoister og hvordan en hvit løgn. Du skjønner, jeg tror det en liten misforståelse her. Det sikkert min feil. Men hvis du tror jeg ser på deg som et slags trofé, så tar du feil. For det ikke fin nok til. For en fet fyr du er. Hvem er du? Jeg blir bare utrolig nysgjerrig på hva som kan ha skjedd med deg. Det som gjør at du har så store mindreverdighetskomplekser. At det å pisse på følelsene til en liten uskyldig førstisenter får lære til å føle deg stor og kul. Aldri bekreftet som barn, er det det? Eller mamma som aldri skrøyt av tegningene dine? Var det pappa som bare aldri kom på de skoleavslutningene? Du hadde ikke hår på pikken i 7. klasse, så ble du mobba for det. Ja, uansett hva det er, så må du seriøst komme deg over det og begynne å oppføre deg som et menneske. Og slutt å gå rundt som en jævla klisjé. Takk for at du hørte på Sinnsyn. Takk for at du eventuelt har ratet podcasten i iTunes eller anbefalt den til alle de du kjenner. Hvis ikke du har gjort det enda, så takker jeg hvis du har tenkt til å gjøre det. Jeg vet ikke, det blir jo for dumt å nevne at jeg har skrevet 3 bøker om dette temaet, men det er på en måte den veien sinnsyn har en form for inntekt. Jeg bruker mye tid på disse podcastene, og måten det finansieres på er jo gjennom noe foredragsvirksomhet, men også gjennom salg av bøker. Selv om det ikke er noen veldig stor inntektskilde, så er det en måte å holde dette prosjektet i sånn rimelig balanse på. Jeg synes det veldig gøy å snakke om psykisk helse, og jeg synes det veldig gøy å snakke med folk om psykisk helse, og jeg håper at de som hører på dette synes det er like interessant. Og hvis du synes det er interessant, så er det også sannsynlig at du liker bøkene altså, som jeg har skrevet om både om selvfølelse, om selvbilde og om livets store spørsmål. Da klikker du deg inn på webpsykologen.no for å anskaffe deg de bøkene. Der får du det best pris, webpsykologen får et større del av kaka, og du får altså gratis frakt og rimelig rask levering. Da gjenstår det bare å takke for nå, og på gjenhør i neste episode.